Ingebjørg Riise, du har et litt spesielt plagg på deg. Hva tar for noe? Det der en saumadrakt. En saumadrakt? Ja, det det. Som vi begynte å produsere ute i Storledala i 95. For det jo stakken er jo opprinnelsen fra stakka som henger rundt omkring på museet. Det var da jeg fikk ideen da. Kanskje søren skulle stelle og jeg, for jeg synes at stakkaren er så fin. Du har jo brodert på det her ullstoffet, fine mønster og ullgarn, ikke det? Ja, det det. Er det noen tradisjonelle mønster, eller hva slags mønster snakker vi om her? Stakken, han da en kopi av en gammel stakk som oss fant. Ja, det var ikke så enkelt å finne ut etter å begynne med. Det klarer jo en del for å finne ut, for den er jo usynlig på baksida. Ja, hvordan kan du forklare det? Ja, det var et kjøle godt spørsmål. Men jeg tror det jo det. Jeg studerte jo da flekkevis på Våkle og Stakka. Ja, for det her er ikke noe vanlig plattsøm. Nei, det er en sideplattsøm. Hette det på fint da. Her i Oppdal kaller det seg saumtid. Han er sauma hatt og fram. I stedet for at når du saumer plattsøm, så saumer du rundt. Men her saumer du at og fra. Så det er ikke saumer gjennom stoffet? Nei. Osynlig på baksida. Det er klart at det kan bli synlig. Ha litt å si hvor tjukt tyr du bruker. Det tjukkere tyret, det mindre synlig blir det jo selvsagt på baksida da. Men det skal ikke, og da var det jo spart garn selvsagt. Oppdalsmuseet, tykker jeg det her er såpass interessant. De har jo hatt en utstilling her nå i hele sommer. Ja. Der de viser både Åkle og Stakka som skjer her. Stakkaen er gamle da. Ta Åkle er nytt. Ta heng i dag på Bortestu Gjestegard. Og det er mønstret da, jeg heter hun Kari Haugen. Ute i Storledala. Det er det mønstret min som har vært han da å få disse fargene, da. Og denne teknikken, har du nå lyst til å lære bort? Ja, det har jeg. Både fordi at det artig, og at han da samtidig på rauvlista. Det jo enda artigere. Hva du mener med rauvlista for noe? Nei, han en utgående rase. Utdøende rase, den saumteknikken. Ja, og kursholderen heter? Ingebjørg Riise. Ja. Med kunstnernavn Nulla. Nulla? Ja. Hvor kommer det fra? Nei, det var noe jeg sa selv. Ja, vel. For jeg klarte ikke å si Ingebjørg da jeg vokste opp og skulle lære å tåle opp. Så da ble det Nulla, og da hette jeg det. Så nå bruker jeg her en logo. Jeg vet ikke om jeg har den her. Men fortell meg, dem som skal være med på ta. Ja. Må de være kyndige med søvn? Nei, trenger ikke. Og skal greie å lære med lel. Uansett, de kan jo være fra 10-12 år og opp til, ja, 80-90, fordi da, mye vil jeg ha en litt yngre garde som kan lære da, og så da at den vil holde ved like siden så den dør ut da med oss gamlinger. Hvor lenge skal dette saumtidkurset pågang, og når begynner det? Det begynner den 14. november som et sånn speedkurs, som de kaller på museet. Så for å se om det er den som er interessert da. Så hvis det melder seg 3-4-5 støss, så har det sitt kurs, og det går over, ja, alt etter som fra 8-15 timer, da. Et sånt nybegynnerkurs. Men da lærer ikke dem å sømme seg en sånn drakt som du har på nå, på så kort tid? Nei, ikke på så kort tid, men da kan vi ta opp at det, og så kan vi videreføre det. Så hvis de er interessert, så det kan holde på så lenge jeg henger med. Ja, men.